Hei sann, YouTube. Dette her er Barfar, og vi er tilbake med en episode av Ultra Hardcore med Fossfly. Yay! Og jeg har med meg Barfar. Partner Ole Boy. Først av alt skal jeg beklage for at, ja, det der borte er mitt. Oi, shit. Jeg må skru av game-moden. Jeg var bare game-mode for å sette opp sign til han, fordi han er ny. Han var ikke med i introduseringen som dere legger merke til. Ja. Så du får bygge hus der du vil. Oi, da mistet jeg health. Legg merke til at det er death count, da. Jeg fant ut at det var en cave rett under det treet jeg hogger, så jeg er redd for å falle ned nå når jeg hogger det. Men ja, jeg håper i hvert fall lydkvaliteten her blir bra. Ja, jeg håper min ble bra, på når jeg merket på den som jeg logget ut, en video jeg logget ut i sted, den lyden ble ikke så bra der. Det beklager jeg for, men... Jeg var 4,5 hjert igjen. Jeg kan forklare... Jeg får fall damage. Faen. Let it blow. Jeg har funnet iron med en gang, jeg. Seil? Mhm. Det var liksom nesten med huset ditt og så. Lull. Skjønner ikke at du ikke har sett etter iron. Når det var rett under huset ditt, men jeg er redd for å falle ned da, når jeg skal okay, hogge. Fit. Hæ? Jeg er redd for å falle ned når jeg skal hogge det. Jeg har sikkert funnet rundt, så jeg bare gått inn i hulet, men jeg har nesten ikke vært i hulet. Åh, selvfølgelig, så har jeg ikke stonepicket. Nei, lol. Jeg vet når jeg skal gå mot tasha og sånn. Ja, men da slår jeg deg utenfor. Jo, jeg har mistet liv på grunn av en skelett. Og... noe annet. Så ja, du må bort. Så ja, det var min historie. Mer iron. Skal vi lage litt torches med en gang? Ah, det er en zombie her. Så må jeg ha noen torches inn i huset. Sånn. Det er en zombie som prøver å gjemme seg for meg. Og han brenner der, så bra da. Jeg drepte han uten at han tok hit på meg, så. Det går fint, det går fint. Det er nice. Så vil jeg ikke miste damage nå. Ja, det har jeg gjort, altså. Sånn. Så det kan ikke du gjøre, si noe på. Du kommer jo tilbake til livet da, du forsvinner ikke for å se meg liksom når du dør. Nei, nei. Men det er litt kjipt å miste liv da, når du må få tak i gullepler eller lage sånne potions. Ja, det er litt sånn, eller, ja, det kan jeg også si. Hvor mange ganger tror du jeg dør i løpet av 10 episoder? Nå spurte jeg ikke deg, altså. Tre. Tre? Ja, han igjen at det var 4 ganger alt, da. 4! Åh, herregud. Og han igjen at det var 2, for han tok suicide. Fordi han skulle ta intro, at han hoppet ned fra et sted. Outro, mener jeg. Det var liksom bare, what? For du ser i tabben at det er death count. Ja, ja. Jeg så jo det på... framvisningen av serveren, da. Ja, sant det. Jeg visste det, da. Åh, shit, det er mørkt ute. Oi, shit, det glemte jeg å gjøre før vi startet. Hva? Time set? Jeg har tenkt... Jeg vil ikke dø, liksom, på grunn av zombier, på grunn av vi ikke tok time set, så. Åh, det er masse huler her, da. Åh, shit, her er det ikke trygt å være. Iron, please. Jeg har 3. Jeg fant spawner!
Ikke dø. Med mini-zombies. Nei, spawner med mini-zombies. Ja. Mini-zombier spawner. Ja. Hvor? Jenny hyler over meg. Og masse seder. Jeg fikk tre... Nei, jeg vil ikke hjelpe deg. Nei, jeg har fiksa det. Skal du vite hvor han er igjen? Nei. Oi, shit, jeg må spise. Jeg fikk en bucket, da. Og det er litt bra, for da kan jeg fikse meg vann. Oi, du fikk en bøtte, bra. Jeg har ikke noe iron ennå. Jeg har tre. Nei, oi. Sånn. Fikk du ikke iron der nede? Nei. Oi, det pleier man å få dem, man. Jeg håper jeg fikk dia, ja, da. Men du vet, nå er det av og til litt liksom sånn gruver, sånn. Så er det sånn minecart med kister i. Ja. Der er, hver gang jeg finner en sånn, så finner jeg dia oppi. Sei? Ja, du finner dia oppi der. Nei, nå kommer det sånn, ja, da er jeg. Bare... Oi, shit, fall damage. Ikke du her, da. Der, fikk jeg sperre av det vannet. Hvor mye liv har du? Hvor mye liv jeg har? Mhm. Fire hjerter. Du er så sykt flink. Oi, der er du, ja. Hvem mener du? Jeg ser navnet ditt. Jeg ser dessverre ikke ditt. Nei, men jeg ser ikke ditt nå, eller. Hvilken level er jeg på? Jeg er på level 50, ja. Der finner du ikke diamond akkurat. Nei, jeg leter ikke akkurat etter diamond uten iron rustning, altså. Du kan lete etter diamond uten diamond rustning, nei, iron rustning. Ja, jeg vet det, men liksom, det er ikke trygt. Jo. Jeg går ikke langt ned mens jeg ikke har noen rustning. Åh, du er så pengle. Smelter du ting alt, ja? Ja. Jeg har ikke smeltet noe, ja. Det er på noen du er nu. Smelter bare iron. Jeg har ikke funnet noe på iron. Nei, jeg smelter faktisk ingenting enda på når først må bygge huset mitt. Sånn at jeg ikke... Ja, men det kom opp på at du tok en achievement. Ja, på når jeg lagde den. Åh, shit, skelly. Den tør jeg ikke prøve meg på. Når jeg lagde en furnace. Tør jeg være, ja. Ikke prøv det på en skelly, da kommer du til å dø. Du vet hvordan du er med skellys. Tør jeg det? Ja, nå har jeg ikke noe valg, da. Hva kommer han efter deg? Ja. Nå kommer det sikkert... Ole Boy... Dyed... Og... Skill... Tre hjerter. Der, jeg tok den. Med tre hjerter? Du bør være stolt. Nei, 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 nei. Å nei, nå er jeg fukt, nå er jeg fukt, nå er jeg fukt. På enda en skalle. Å, shit. Hvis det er zombie, så er det ingenting. Kan du få hjelp? Kan jeg få hjelp? Nei. Jeg bygger hus. Wow, wow, wow! Shit, en creeper! Nei! Nå måtte jeg liv. Jeg har bare ett hjerte igjen. Ok. Jeg må se på koordinaten mine. Sånn. Hvor kom den derfra? Den creeperen. Og du er under meg. Hjelp meg. Nei. Fykt det. Ja, ett hjerte igjen. Bra start på serien. Ja. Jeg har bare 1, 2, 3, 4, 5, 6 hjerter selv også. Ja, det er hvertfall. Der er du, ja. Hei, du. Hva ser du på huset mitt? Nei, jeg ser deg navnet ditt. Ah. Nå skal jeg i hvert fall gå hjem. Ja, det er kanskje en idé når det er deg. Vi snakker om. Hvis jeg finner veien opp, da. Der var spawneren. Så det er ikke der. Jeg går ned til spawneren, mens du har så lite liv, du. Ja, men jeg har jo tatt lyset i spawneren, altså, den kommer ikke ut her lenger.
Jeg fant ikke noe iron der nede, da, eller? Det på når du er dårlig. Nei, men nå kommer du stående opp, ja, det har jeg. Nå kan jeg lage meg hvertfall en furnace, bare for å lage meg. Åh, oh, nei, jeg har tre liv igjen. Se. Fin start. Veldig. Jeg trenger mer wood. De som kommer til å se på denne videoen, de kommer til å tro jeg er noob. Det er ikke så rart, det er du. Bedre enn tid. Jeg vet ikke hvem som har mistet liv, jeg. Du har ikke mistet liv. Da pisset du litt på deg selv. Åh, oh, fuck, jeg har ikke råd til å lage meg stein, ikke sant? Hæ? Åh, oh, der er Skelly, selvfølgelig. Nå har jeg råd til å lage stein, ikke sant? Jeg har 1,5 liv igjen. Seir? Ja. Dumme Skelly. Nå har du mistet mer liv enn meg. Jeg kommer til å dø, jeg kommer til å dø! Åh! Og hvem var det som dava først? Jeg. En i death count. Der er du, ja. Jeg må finne tingene mine. Nei, også mister jeg 1,5 liv med en gang. Men her står jo den skelle i et sted. Trenger du hjelp fra meg, eller? Nei, faen. Jeg kommer bare til å dø så fort jeg går bort her, ja. Hvor er sverdet? Der er sverdet. Jeg fikk sverdet med en gang oppet ned, så det er en positiv ting med at jeg... Men nå så tar denne skallen og hitter meg med en gang. Så kanskje jeg dør to ganger på en runde. Har du ikke tatt den enda? Nei. Jo. Men jeg holder ikke på å dø igjen. Skjønner jeg ikke, du har jo gått forbi en Ivan mens du har... Satt i torches, du. Kødder du nå? Nei. Hvor er det du bygger ut senere? Er det det der? Det der. Det er flat biome. Hva mener du? Du bygger midt på ørken der, liksom. Ørken, det er jo gress. Ja, jeg mente gress, da, liksom. Glem det, ok? Da har jeg 6 iron. Tusen takk for at du ikke lyste opp. Eller at du gikk forbi den når du lyste opp? Nei, nå dør jeg. Det tok ikke så lang tid før du døde, da. Fall damage. Det ene som er positivt med når du dør, det er jo at du blir healet opp igjen, da. Ja, jeg hadde litt lyst til å dø, merker jeg. Jeg fant alle støffene mitt igjen, da. Hvorfor kan ikke du få sånn linje ute i siden der det står hvor mange liv han og han har? Jeg vet hvordan man gjør det. For det var ikke jeg som gjorde det, så det ble utrapport her. Hvem da? Jeg vet ikke hvem det er. Hva hvis han ser på serien og tenker han bare... Han vet ikke hvem jeg er. Ja, men jeg kjenner det jo ikke. Ja, men du bør nå vite navnet hans. Jeg tror jeg vet hvem det er. Hvem da, Ståle? Nei. Da hadde det vært flaut om jeg ikke visste hvem det var. Ja, så han bare... Hvis du ikke har begge... Det er liksom en av beste kameraene. Så han bare... Nei, jeg vet ikke hvem det er. Å, jo, det var Ståle. Jeg har jo snart... Jeg har jo 26 iron. Hæ? What the fuck? Jeg er i gruven din, da, så. Hacker! Bare se på videoen, du. Jeg er i gruven din, og så er det bare godt at du ikke har lyst opp. Åh, nei, jeg creeper. Hvorfor har du gruva mi i hele tatt? Fordi? Åh, enda en creeper. Jeg har 2 liv igjen. Du utfordrer skjebnen for mye, ass. Og jeg døde jo nettopp.
Har jeg noen blokker? Jeg har noe dirt. Shit, nå så begynner jeg det å bli... lurer på å ta suicide. Nå begynner det å bli mørkt. Jeg lurer på å ta suicide. Det blir kanskje litt sånn... Men... Oi, hvorfor hakker jeg tre med den her? Men til slutt kommer det til å bli at jeg faller ned og dør. Det er bedre å dø opp da, for da finner du tingene dine etter. Ja, det er derfor jeg skal lage kister og legge iron, og brenne iron med noe. Jeg har 26 iron. I din gruve. Stygge. Hva, det er du som ikke tar det? Ikke min feil. Og så har jeg ingen kull eller noe. Jeg går i gruvene, nei. Der var, jeg trodde jeg skulle ta suicide og dø. I'm too good for this game. Jeg hater når det blir sånne svære trær. Åh, ah. Skelly. Han fant meg, ja. Han kommer til å drepe meg også. Et skud, ja. Oh. Nå må jeg ta den med hånden min. Nå er jeg nok av Woody i hvert fall. Jeg død to ganger i løpet av en runde. Stolt. Ja, vi må jo snart stoppe episoden, tror jeg. Før må jeg bare finne tingene mine. Den skal du få lov til. Som jeg står søren, ikke vet hvor jeg er. Jo, jeg fant skeletonen, som jeg skal banke med hånden min, og jeg fikk en pickaxe da, men jeg drepte han da også. Nobody care. Hva? Nei, du fant ikke de, ja. Nei, det var fant... creeper. Å, jeg tror du fant de, ja. Bare, en de, ja! Jeg har ikke gruve engang. Zombie! Jeg er oppe ved huset mitt, jeg. Hvor er sverdet mitt når jeg trenger det? Fant det, men sånn. Og så en til Skelly. Ingen liker Skelly. Så... Skelly, det er... Apropos Skelly. Snakker om sola. Hva kom han til deg? Nå har jeg fire liv. Jeg tror jeg har seks. En enderman! Jeg kommer til å bli drept av Enderman! Enderman kommer til å drepe meg! Jeg sa jo det! Jeg skal ikke si noe, jeg. Vent da, jeg trenger en chest. Jeg har en spider etter meg, og jeg har to spidere, og jeg har ingenting. Jeg vil bare ha maten min! Og så har jeg en creeper etter meg, og jeg har jo hele pakken etter meg. Og en skeleton. Jeg vil bare hjem. Ikke døm. Og jeg tror jeg kommer hjem i livet. Åh, fy. Og jeg har jo pil og bue da. Med også tre skudd da. Jeg må skaffe tre... Jeg må skaffe stein til å legge nei, øks. Creeper på huset mitt! Yes, dø. Jeg håper du dør. Åh, creeper her også, Jan. Jeg håper ikke du dør. Da må du si at du håper ikke at jeg dør. Jeg håper... Men jeg klarer å mørbanke de creeperene, da. Enda en creeper, faen, oppe på huset mitt. Åh, det var samme creeper. Hvordan kom det seg opp på huset mitt, egentlig? Åh, du damage... Skje med creeper, sa. Det er tredje creeperen.
Nei! De som så på meg nå, de kommer til å tenke, han tar jo nesten selvmord. Jeg har 3 liv igjen, og jeg har dødd 3 ganger i løpet av 1 runde. Jeg er stolt. Han er så stolt, jeg. Bli dag, bli dag, bli dag, Ikke spreng opp huset mitt nå, creeper. Vær så snill. Nei, du kan ikke gjøre sånn som det der. Jeg holdt på å dø, ok. Ikke bra nok unnskyldning. Visst den sprenger noe sånn. Ikke spreng, ikke spreng. Du er snart da, creeper. Åh, endelig. I killed a creeper! I'm so stolt. I'm so stolt. That Norwegian language, darling. Skeleton! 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 Vær en slange! Vær en slange! Vær en slange! Selvfølgelig legger det midt opp i det der greiene. Og en kiste! Som jeg tok fra spåneren. Ja, men den har jeg tømt, så... Ja, men du tok ikke kisten. Ja, men jeg gir ikke å ta meg en kiste. Det kan være nyttig da, hvis du ikke gidder å bruke treverket ditt på det. Ja, men nå har jeg 2 stacks med tre da. Ja, men hva hvis du trenger det til å bygge hus da? Hva da? Treverket! Ja, men jeg har masse tre. Åh, du er sånn. Nei, men skal vi avslutte episoden, tror du? Vent, jeg må bare sette ut en kiste. Dun-dun-dun-dun! Ja vel. Ha det! Yes, folkens! Vi ser hvor mange vi har dødd bare. Han har dødd 3, og jeg har dødd 1. Ja, folkens. Takk for at dere så på. Så må dere legge igjen en like om dere likte videoen, og kommentere hva du syns. Og hvor mange ganger dere tror vi kommer til å dø i løpet av 10 episoder? Vi kommer sikkert til å skrive 100 ganger på meg da, men... That's great, that's great. Er det noe merke på kameraet? Sorry. Ja, jeg skal vaske det senere. Så ja, folkens, tusen takk for at dere så på videoen, og så ses vi snart igjen. Legg en like, kommenter og subscribe for mer på begge kanalene. Og så ses vi i neste video. Skal vi si noe? Øystein? Nei. Skal vi si noe? Nei. Peace out.